Hello. Nå tenkte jeg kunne bare ha en videoblogg. Og ja, jeg vet at jeg har hatt de tre siste dagene nå, men føler bare ikke for å skrive, og så har jeg ikke noen nye bilder eller noe sånt. Så ble det mye enklere med en videoblogg. Jeg kan fortelle litt om i dag, som jeg gjør i hver videoblogg. Jeg har vært på skolen, og det var en utrolig artig dag egentlig. Først så får vi badeland, og det er svømt i noen lengder og hoppet og sånn. Og jeg gleder meg til neste svømmetrening, fordi at da skal vi øve oss å kaste ut livbøy og sånn. Og den siste gangen, gangen etter det, da skal vi ta oss og svømme klær. Lære hvordan det er å svømme klær og sånn. Så skal vi bade med sånn tights og sånn. Så det ble artig, og så hadde vi, når vi kom hjem, bare norsk diktat. Og så hadde vi fysisk fostring. Vi var ute og aka litt, så gikk vi inn og tegnet. Eller jeg spilte sjakk da. Og så når vi var ferdig med det, så hadde vi engelskprøve, og jeg fikk alt rett. Og så det var en sånn forestilling. Jeg skal ta 2:30-bussen til byen. Jeg skal være med en venn nå. Og så det går jeg meg til. Nå er det endelig helg. Og det er veldig godt å tenke på. For det har vært en veldig vanskelig å stå opp de siste dagene nå. Fordi at jeg har bare ikke fått det til. Jeg har logget i 20 minutter sikkert. Det var sånn, nå har du stått opp, ja, jeg har stått opp, så nå har jeg stått opp, da. Men, det var egentlig alt jeg tenkte å si. Ha en fin dag videre, og det kommer day 5. Hvordan er det da? Day 6, mener jeg. Det kommer senere i dag. Og vi skal, jeg og venninna mi, vi skal først til Burger King, så skal vi til senteret. Men jeg synes ikke jeg kjøper meg så mye da. Jeg har 400 kroner igjen, og jeg har ikke lyst til å bruke opp alle, så jeg tar med meg bare en 200-lapp. Jeg kommer ikke til å kjøpe mye på Burger King da. Kanskje jeg kjøper meg eller en Big One med på senteret. Men vi får se da. Kanskje jeg kjøper meg en liten ting, men det blir i hvert fall ikke mye. Ok, men ha det bra!